Vær så god. Takk for det. Det er jo veldig artig å sitte og høre på debatten. Jeg ser at det som virkelig får opp engasjementet, det er snakk om ulv. Jeg skal ikke snakke om ulv, men jeg synes det var godt å få oppklart her tidligere at eventyret om røde til ulven, det er bare oppdiktet. Det var en lettelse å få avklart akkurat det. Men jeg skal snakke om... Ja, det er godt. Gi deg en applaus, for det kan være mange som følte at det var en lettelse. Jeg skal snakke om skole. Et veldig viktig tema. Om FRP skal fornye Norge, så må vi begynne med å fornye skolen. Skolen er framtiden, og det er framtidens generasjon. Og spørsmålet er, gir vi framtidens generasjon det beste, eller er framtidens generasjon blitt noe man eksperimenterer med, og noe man salderer med på budsjettene? Det er et faktum i dag at vi bruker mye ressurser på skole, men vi har veldig lave resultater, og vi er nesten europamestere i bråk og rabalder. Og så er det noen der som begynner å skylde på lærerne, disse fæle lærerne som vi har. Jeg skal si det, det er ikke lærerne som er problemet. Det er nettopp lagt fram en doktorgrad i Bergen, utdanningsbyen Bergen, vet du. Her er overskriften på den. Mener Hernes har skapt mange tapere. Dette er den sosialistiske skolen som har skapt tapere. Og her står det videre. Yrkesskoleelever, det flerkulturelle Norge, lærere og demokratiet. Alle er tapere etter politikernes skolepolitiske reformiver, hevder Tom Are Trippestad i sin doktorgrad. Dette har han brukt årevis på å forske på. Den sosialistiske likhetsskolen, den sosialistiske ensrettingen, sentralstyringen, sosialiseringen og pedagogikken er en skandale, var konklusjonen på dette doktorgradsarbeidet. Det er godt å få det svart på hvitt også fra akademisk hold. Hva skjedde så med dette her? Jo, det politikerinitierte reformene, der noen skulle lage en statue av seg selv. Og da fant man ut det at eleven skulle selv ta ansvar for sin egen læring. Læreren var bare i veien han. Han skulle være en slags veileder, og til og med det at han skulle stå borte i en krok i klasserommet, så ikke han forstyrret elevene i deres intense læring. Og så skulle dette da være elevstyrt, og så skulle man ha prosjekter, og så skulle man ha lek, og så skulle man ha det tema, og så skulle man ha det veldig fritt, og da kom elevene til å lære masse, og så skulle man passe på. Det var forbudt å lære seksåringen å begynne å lese og skrive. Ingen bokstaver i klasserommet, for det var en slags overgrep mot disse barna som skulle være kulturelle og sosiale og ha det ellers festlig og gøy. Så lurer man på hvorfor man får dårlige resultater i skolen. Jeg tror, som Trond Birkedal nevnte her, jeg tror politikerne må komme seg ut av veien for den utviklingen som skal skje i skolen. Og jeg tror at nøkkelen til å gjenreise skolen er å gjenreise læreren. Vi må få til den bak den læreren som har autoritet og faglig kompetanse. Den læreren som elsker sitt fag, som har lidenskap i sin undervisning, som slår ned på slarv og latskap, og korrigere der det skal korrigere, men samtidig er oppmuntrende og rosende når det trengs. Jeg husker selv min lektor i tysk sto over meg og med et kvast blikk og sa, hvis ikke du begynner å lese nå og pugge verb, så skal du personlig få erstatte alle de røde kulepennene jeg bruker på å rette prøvene dine. Og jeg må si det sånn, jeg savner han, jeg savner min norsklærer, en gammel kommunist, som underviste om Bjørnson og Ibsen, og en gang jeg stod der og skulle forklare Bjørnsons verk, og ikke kunne det, så plutselig så hørte det smalt i veggen, da var han så sint han hadde hevet hele kritt i veggen, så det drøste i klasserommet. Dette var lærere som krevde noen ting av sine elever, som var nidkjære for å få inn kunnskap. Vi har i dag en regjering som sier at den skal satse på skole, men som ikke har noe kart som stemmer med virkeligheten. Den mangler viktige svar på viktige spørsmål. Og når den først svarer, så svarer den i hytt og vær. Nesten som Tommy og Tigerne, han fikk spørsmål om hvem som var regent i 1814, og den eneste prinsen han visste om, det var prins Mill, så han svarte det. Og så et siste poeng. Når de endelig svarer riktig, slik som de gjorde nå med å satse på de flinke elevene, så viser det seg faktisk at de har jukset, for de har kikket på andres besparelser. Det prinsippet der er innført for lenge siden, og det er ikke SV som har funnet på. Det er noe som faktisk ble innført for 3 år siden. Vi trenger en ny regjering, og vi trenger en ny skolepolitikk. Takk for meg.